скажем, веткой, оторвавшейся от разрыва, вот выстрелов. Потому что я просто не понял, что меня ударила пуля особо. Viktor Tsiban hadde meldt seg frivillig til bataljonen Sjaktjor, gruvearbeideren, da krigen mot separatistene brøt ut for fullt tidlig i sommer. De frivillige var en broket samling av menn og noen kvinner, de fleste med liten eller ingen militær erfaring. Men sammen med flere andre bataljoner med ukrainske soldater ble Sjaktjor omringet av russiske separatister og regulære russiske styrker ved byen Ilovaisk utenfor Donetsk. Ukraina hadde fått sitt Stalingrad. Вся ситуация там опасная. Потому что с одной стороны против нас идет не какие-то там сепаратисты. Фактически, ну, все нормальные люди понимают, что это фактически воюет Россия. Dårlig ledelse var en av årsakene til at hundrevis av soldater mistet livet. Enda flere som Viktor ble såret, og mange ble tatt til fange av separatistene. Ukrainske myndigheter ble tvunget til å inngå en våpenhvile, som i praksis gjør at store deler av Øst-Ukraina i dag er utenfor sentralmaktens kontroll. Hendelsene ved Ilovaisk i slutten av august er blitt et slags traume for folk her i Ukraina. Etter det som skjedde i dag, så ble det inngått en våpenhvile, men likevel så fortsetter unge menn å bli både drept og skadet ved fronten øst i landet. I en annen park litt nord i Kiev treffer jeg Pavel, som helst bare vil stå frem under sitt krigernavn, Odav Boaslangen. For noen uker siden ble han skadet under de kampene som til tross for våpenhvilen fremdeles raser rundt flyplassen i Donetsk. Попали в засаду, что именно случилось, прострелено обе ноги и осколочное ранение, и прострелено бок, грубо говоря, то есть пуля вышла через спину. Девушки, у вас тоже были люди, которым сколько? Количество точно неизвестно, но были несколько человек. Очень много было раненых, и несколько человек были 200. Павел meldte seg i likhet med Viktor frivillig til krigen, og har vært i en avdeling under Pravi sektor. En høyreorientert bevegelse som har blitt en hovedskyteskive for russiske medier, som mener fascister er i ferd med å ta over Ukraina. Pavel har forlatt sitt trygge liv som økonom i Kiev for å gjøre det som han mener er enhver Ukrainas plikt i den situasjonen landet er havnet i. Потому что я беспокоюсь о своей семье и беспокоюсь о будущих своих, будущих детей, пока еще детей нет, а будущих детей, потому что здесь, в Киеве, моя семья, и я очень бы не хотел, чтобы та ситуация, которая происходит в Донецке, в Луганске сейчас, чтобы она дошла сюда, в Киев. Поэтому я там, а они могут здесь спокойно жить, как жили раньше. Украина har det siste år fått mange helter. Noen døde. Og noen som Pavel og Viktor levende, men med skader på kropp og sjel. Получается, ты ранение получил? Получил, да. Не, ну все герои, в Иловайске, если в том Иловайске, то естественно, что герои, а как же? Люди сейчас понимают, что вы стреляли там? Я думаю, что понимают. Люди очень хорошо понимают. Большинство людей знает, что вот эта вся жизнь, то, что могло быть на Донбассе, могло быть и у нас. Altså frykt for at krigshandlingene kan spre seg. Vi ber ofte om innspill og reaksjoner på sosiale medier og på e-post, og når det gjelder Ukraina så kan jeg love at det får vi også. Ofte får vi kritikk for at vi er partiske, og det fra både russiskvennlig og vestligvennlig side, for å kalle det det. Derfor har jeg invitert to av de mest markante stemmene hit til studio i kveld. Velkommen Bjørn Nystad og Sigurd Lydersen, du er blant dem som støtter opp om det vi kan kalle europavennlige ukrainere. Hvordan synes du vi har klart oss så langt i programmet da? Jeg er litt kritisk, ja, til den fremstillingen, altså, fordi det er dette med å gjengi den der russiske fremstillingen og Lavrovs fremstilling av at det skal være en nynazistisk fare i Ukraina.
opplever jeg som russisk propaganda. La det bli med det nå, Bjørn Nistad. Hva synes du, hvordan har vi klart oss så langt? Jeg synes vel den reportasjen var rimelig nøkter. Altså, det er kanskje to konkrete ting jeg reagerer på. Det første var at det ble sagt at mange i Øst, altså Donetsk og Lugansk, vi ville ønske å være med i dette valget. Det tviler jeg sterkt på. Altså, dette området som i ukesvis eller måneder har blitt bombardert av ukrainske styrker og militsstyrker og så videre, med fosforbomber, klasebomber og så videre, og tro at folk kunne ikke bli egentlig av noe som helst. Du tror ingen der egentlig ville vært med i valget? Nei, det er den ene innvendingen. Og den andre var når vi fikk høre at det liksom, radikale eller fascistiske krefter står svagt i Ukraina i dag. Altså, hvis du har en ren sånn, høyere sektor, sier at det liksom, er fascisme og alt det andre, så er det kanskje greit. Men hvis du tar Svoboda, som fikk en del det stemmer, og legger til det radikale partiet, som er sånn, ukrainske utgave av Zhirinovskij, som er et uten problem kalt høyrepopulistisk parti, så de sammen så har de da ca. 10% av stemmene. Og jeg tror hvis du fikk en situasjon der ca. 10% av befolkningen stemte hva jeg kaller høyere populistiske, fascistiske partier i et europeisk valg, så tror jeg det ville uroe de fleste. Og det synes jeg man kanskje kunne sagt litt tydeligere. Ja. Da legger vi fra oss mediekritikken der, og så konsentrerer vi oss om situasjonen i Ukraina. Og Lydersen, hva er din versjon av bakgrunnen for det som har skjedd og skjer i Ukraina nå? Jeg tenker, sånn som Nista her, så er jeg jo Russlands spesialist, eller jeg har forholdt meg til det postsovjetiske området. Og den utviklingen som vi har sett i Ukraina er vesentlig, fordi den står i forlengelsen av den demokratiseringsprosessen som Sovjet gikk gjennom under Gorbatsjov, og som fikk en knekk, ikke sant? Og det er prosesser som foregår i kjølvannet av den kalde krigen. Den kalde krigen er forbi. Men vi har et område der hvor man da prøver å finne en løsning og på sett og vis en slags brytning som var i Sovjet, tenker jeg, mellom mer sånne moderate krefter, kall det gjerne leninister, også, og den der stalinistiske arven du har fra 30-tallet, som er mye mer totalitær. Det er litt viktig å få frem at den brytningen hadde man også i Sovjet, ikke sant? Og sånn kan man forstå den utviklingen på 80-tallet under Gorbatsjov, at det var De demokratiske, vennlige kreftene som fikk kontroll, sånn som de burde fått. Altså, dette var en utvikling helt siden Khrusjtsjov tok sitt oppgjør med Stalin. Så en videreføring av den demokratiske prosessen? En videreføring, og sånn. Og der ligger på en måte utfordringen, og det opplever jeg at vi ser i dagens Ukraina. Ser du det på samme måte, eller gjør du det litt? Nei, altså for det første så tror jeg det som beskrives som vestlige demokratiske krefter i Ukraina, som beskrivet seg uenig i hvert fall demokratisk, men at de skulle oppfatte seg som leninister, tror jeg de ville være selv veldig uenige i, at man har en sånn bølge over Ukraina der det knuses Lenin-stater, og du er i ferd med det pågår en rettsprosess for å forbi kommunistpartiet, som er skremmende. Altså et av kjennetegnene på fascisme er nettopp man forsøker å forbi Venstrepartiet som kommunistpartiet. Og regionspartiet, som liksom var det ledende partiet før, er jo fullstendig oppløsning, og liksom partier oppløser seg jo ikke selv. Altså, dette skyldes en politisk terror, og det var selv NRK om å vise dette, hvordan opposisjonspolitikere, embedsmenn, sånn, lempes i konteiner og trues på liv og så videre. Og resultatet er at du har ikke noen opposisjon til dagens makthaver, og dette valget løser ingenting, fordi det er ingen politikere eller partier, eller ingen, altså veldig få, slik at 90% er liksom enige med de som kuppet seg til makten, og et sånt valg løser ingen problem. Du kaller det et kupp, hva kaller du det? Nei, jeg ser altså et ukrainsk folk som har vært undertrykt gjennom flere århundre, og som på så vidt har vært gjennom en prosess i Sovjetunionen som hadde en periode på 20-tallet, hvor man hadde så man skal se nyanser også i Sovjetunionen. Men at det er en prosess nå etter Sovjetunionens oppløsning som er helt naturlig. Ikke sant? De har jo fått sin uavhengighet, ikke sant? Men så har du en stor russisk storebror da, som også har en helt annen sånn, de har jo overtatt hele dette maktapparatet etter Sovjet, ikke sant? De har, og Putin er jo en tidligere FSB-general. Jeg vil hevde det, Nistad, at det er FSB som har tatt makta, egentlig, i Russland. Jeg var i Moskva i 99, ja.
da den der første boligblokka i Pechatniki ble sprengt. Det var noen hundre meter unna. Ja, vi må ikke holde oss i Ukraina nå, for vi har ikke all verden som er tid. Nei, det er sant. Men er det Putin også som har styrt dette som skjer i Ukraina? Nei, for han ønsket ikke det som skjedde. Altså det Putin forsøkte å få til var et trekantsarrangement mellom EU, Russland og Ukraina, og det ble avvist fra vestlig side. Altså jeg mener EU og Tyskland gikk i en slags amerikansk felle og støtte dette kuppet mot Janukovic. Og det som skjedde etterpå, eller skjedde nær sagt mellom Messi, at hvert fornuftig menneske burde ha forutsett at i en sånn situasjon ville befolkningen i Øst-Ukraina gjøre opprør, og det ville komme et opprør på Krim, og man burde egentlig ha forutsatt at Russland ville reagere sånn som de gjorde ut fra Georgia-krigen. Lov til å bryte inn og si at hele den der invasjonen på Krim også, ikke sant, er jo et veldig godt eksempel på hva egentlig Kreml og Putin held på med, ikke sant, at det er en propagandakrig. Jeg mener at hele dette farsefolkeavstemningen skjedde jo også ut fra en type sånn retorikk, hvor man malte fram en type fascistisk fare. Og dette er noe som Putin i Russland, eller Russland har holdt på med, helt siden oppløsningen, ikke sant? Jeg vil også, vi skal holde oss til Ukraina, men det er også viktig å se hele det postsovjetiske området, og se hvor viktig det er for denne Putin-makten nettopp å male fram denne typen fiendebilder. Og derfor så er litt, dette må gå inn på en diskusjon om hvor mange fascister eller høyere ekstreme som nå sitter i parlamentet, er jeg litt redd for. Fordi jeg tror nok, som du sier, Nista, at ut fra den der definisjonen man har i Moskva, så er på en måte alt som er av ukrainsk selvstendighet og som vil på en måte en frigjøring og en demokrati og en selvstendighet fra Kreml, er å betrakte som type nazistisk, ikke sant? Så Nista, skal du si noe om hvordan, håper jeg, du kan forsvare det som skjedde med Krim, da, annekteringen av Krim? Var den på sin plass, eller? Ja, i høyeste grad. Altså, Krim er det eneste stedet, det som en gang var Ukraina, der det i dag er noenlunde normalt. Og hvorfor det? Hvordan kan du forsvare? Jo, fordi det er fredelig der. Altså, i Øst-Ukraina, det dreper jo flere tusen mennesker blitt drept. Så jeg mener at det som skjedde på Krim burde ha skjedd i Øst-Ukraina også. At russiske styrker burde ha rykket inn, tatt over kontrollen og arrangert folkeavstemning. Det er ikke du enig, men der må jeg avslutte, fordi vi har ikke mer tid. Tusen takk skal dere ha. Tiden går fort når man er på TV. Vi skal nemlig se at da Sovjetunionen gikk i oppløsning i 1991, ble det nye selvstendige Ukraina verdens tredje største atommakt. Men landets ledere valgte å gi bort det av arsenalet som ikke ble ødelagt til Russland. Og i dag mener ikke alle at det var en god beslutning. Tilsynelatende fredelig og øde, det bølgende landskapet i Golovanivsk, omtrent som midt i Ukraina det er mulig å komme. Men kikker du litt nøyere etter, så finner du her en nesten komplett base for utskytning av atomraketter. Det eneste som er igjen fra det som en kort periode var verdens tredje sterkeste atommakt. Все погибнет. Мы в том числе погибнем. Никого не будет. Она сидит и ждет. Все посчитают, что здесь никого нету. Она через 45 минут сама откроется и нанесет ответный ракетно-ядерный удар. Yuri Smirnov har gått fra å være en av dem som skulle sørge for at det ble trykket på de rette knappene, til å vise journalister og andre interesserte rundt på den tidligere basen for atomraketter. Bare i området her var det utskytningssiloer for 86 raketter. Все перемещения производились или внутри сооружений, или под землей. Идем за мной. I de underjordiske gangene her er det lett å komme i skikkelig kaldkrigsstemning. Og samtidig få et innblikk i atomkrigens galskap, der store deler av Sovjetunionens budsjett gikk til å forberede seg til en krig ingen kunne vinne. Ganske skremmende lyd som kommer her. Og når vi vet hva som kunne være konsekvensene av å bare trykke på denne knappen, ja, så er det jo mange tanker som kan røre seg rundt i hodet. Alexander Sytsjenko begynte også sin yrkeskarriere her på denne atomrakettbasen, og var klar over det ansvar de som jobbet her hadde. Ну, как мы понимаем, что противниками Советского Союза были страны НАТО. Мы так понимаем, что на все страны НАТО были нацелены ракеты. Куда были нацелены именно наши ракеты, мы до сих пор не знаем. Может быть... На Норвегию тоже? Норвегия входит в страны НАТО?
является страной НАТО? Да, конечно. Значит, может быть, она Норвегия. Ukraina og Russland undertegnet i 1994 en avtale som innebærer at de ukrainske atomvåpnene ble overført til Russland eller ødelagt. Som motytelse fikk Ukraina blant annet penger fra USA og garantier for at Russland ville respektere Ukrainas integritet. I dag må altså ukrainerne besøke det som har fått navnet Museet for de strategiske rakettstyrkene for å se hvordan det var da Ukraina virkelig var en atommakt. Og etter at Russland i vår annekterte Krimhalvøya og åpent også støttet de russiskvennlige separatistene øst i Ukraina, har noen reist spørsmål om dette kunne skjedd hvis landet fremdeles hadde vært en atommakt. Jeg lykkelig synes at det er en feil. Vi må være mye og все равно сохранять. Понимаете, как? Мы должны быть сильными. А сегодня мы слабые все. Solen går ned i vest. Over et landskap som en gang skjulte nok våpen til å utslette store deler av menneskeheten. Og kanskje er det tross alt bra at ikke atomvåpen også har blitt en del av den blodige konflikten i og rundt Ukraina. Men det er Urix slutt for i dag, men vi er tilbake igjen i morgen. Da tar vi dere med på et asylmottak langt inn i den norske fjellheimen, der Urix